Nå er det 2 måneder siden Konrad-hallen brant. Hvorfor sitter du I Drammenshallen nå? Det er fordi Konrad-hallen fortsatt stengt. Den nærmer seg at den klar. Vi håper at I løpet av neste uke at vi har den opp og går igjen. Men det skade på den I stedelsesorden et sted mellom 2,5 og 3,5 millioner kroner, så det ikke noen liten sak. Går dette utover drifta til Konrad Idrettslag? Ja, det gjør det spesielt for håndballgruppa som mister inntekter. Vi forsikret på vanlig måte, så vi får dekket husleietap og sånne ting, men inntekter, for eksempel billettinntekter, salg I kafeteria og sånne ting, det faller bort. Når du har tenkt å åpne Konrad-hallen igjen? Jeg håper at det kamper ikke nå til helgen, men neste helg. Da ønsker jeg lykke til videre. Takk skal du ha.